Nå er vi på restaurant. Akkurat som vanlige folk. Ja. Men Rotte, hva skal vi med disse her egentlig? De er for at vi skal ha noe å lese mens vi venter på maten. Ja, selvfølgelig. Ja, er dere klare til å bestille? Må vi være stille? Vil dere bestille? Om han ber oss om å være stille. Be stille? Nei, hva vil dere ha? Ja, hva vil vi ha? Ja, hva vil vi ha? Hva vil vi ha? Kanskje dere har lyst på pannekake? Pannekake? Ja, pannekake, det vil vi ha. Takk skal du ha. Takk, takk, takk. Hva er pannekaker? Shhh! Pannekaker er pannekaker. Vær stille nå. Shhh! Nei. Han tok planene våre. Hva skal vi lese i nå, Kikkan? Ja. Jeg hadde lest ut min. Det var en litt merkelig historie, men slutten var søt. Ja, ser veldig godt ut da. Vær så god. Takk. Er det dette som er pannekaker? Ja, dette er pannekaker. Men hva skal vi gjøre med den da? Det er jo pannekaker. Så må vi ha dem i panna. Er du sikker på at vi skal ha disse i pannen? Ja, selvfølgelig skal de være i panna. Hvor skulle de ellers vært da? I munnen. Ja, selvfølgelig skal de være i munnen. Det var jo det jeg sa. Sånn, og så må vi ha noe grønt på. Sånn der. Sånn. Nydelig pannekaker. Da var pannekakene klare. Mm-hmm.